Komm in! Da ist einer. Hallo, Herr. Ja? Von Angola? Jo, det går fint. Er det snill med deg? Ja da. Noen som har ringt? Nei. Ingen? Nei, det er ingen som har ringt. Det var en som ringte, men de hadde ringt feil. De skulle ringte han for Steven. Ja, ok. Jeg snakket med din mor. Ja. Nå skulle du komme opp med noen kaker. Ja, du har ikke slengt deg av børsdag. Nei, det var akkurat det jeg tenkte på. Ja. Hun skal jo til syden nå i desember. Ja. 4 uker. Ja, hele jul. Ja. Jeg skal bare være her, jeg. Ja, det vet jeg. Hørte noe nytt om tumoren da? Ja, han var ikke forsvunnet, og han var mest sannsynlig blitt verre også. Han var jo faktisk så stor, hva skjønner jeg? Jo, i hvert fall. Ja. Rart at vi ikke la merke til det da. Ja, det var rart. Ja, ja. Men dere var jo mye vekke og preiser og... Shit happens. Det er sant. Ja. Einar! Doktor Erik! Ja, og vent litt. Jeg kommer. Vent litt. Ja. Nei, det bare... Ja. Nei, da, men det er greit, ja. Yes. Ja. Da snakkes vi. Ja, jeg må legge på. Ja, ha det. Doktor, gjør noe! Ja, vent litt, skal vi se her. Men, han er død! Ja, han er død, ja. Ja. Vi ser. Plugg i defibrillatoren her, så skal vi se her. Einar, hører du meg? Hører du meg? Nei, det var bra. Er du våken? Er du... Ja, da har vi han, da har vi han. Er du med meg, Einar? Einar, er du med meg? Ja. Er du med meg? Ja. Er du med meg? Ja. Er du undervernet at det er derfor det skjer? Hva er det som er gale her, da? Det er vel du som er legen. Hæ? Det er du som er legen. Ja. Vi ser at vi tar en liten test på deg, da. Bare svelge litt grann her, du. Opp, si A. A. Ja. Fikk du inn alt? Så svelger du. Ja. Er du bedre nå? Ja, nå ble jeg mye bedre. Ja. Skulle bare, altså... Ja. Hvor lenge har du vært her da? Jeg har vært her i 2 år. 2 år? Ja. Du har vært her mange ganger. Jeg har det, ja. Ja da. Er det fordi du har ikke hår lenger? Jeg har kreft. Ja. Vi ser her. Du har kreft, ja? Ja. Ja. Jeg skal bare koble ut denne greien her. Skal vi se. Det er ikke vits å ha mer farver enn hva vi har. Nå er det det. Nei. Men jeg vet i hvert fall at jeg er i livet når jeg hører om det. Ja. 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 Nei, altså, det... Skal bare oppdatere statusen min, jeg skjønner du. Neida, jeg bare skrev en oppdatering, ikke sant? Så det der skal ikke du tenke på. Jeg ser noe kraftig skjeggvask i fjeset. Det er det som pleier å skje, vet du, når du får kreft og mister det på hodet. Da pleier du å flytte seg til andre steder på kroppen, vet du, sant? Mm. Hvor gammel er du da? Jeg er 7 år. 7 år? Ja, men det blir 8 om 2 uker. Du blir 8 om 2 uker, ja. Tror du på julenissen også, eller? Altså, du er så jævla dum i hobbyet ditt, tror du det? Ja, jeg blir. Ja da. Neida. Løkke på reisen, sier jeg. Vi spiller et julemusikk på deg på slutten, da. Ta deg en jævla pille, du. Skulle legen komme også? Han kommer. Han skulle bare hente noe. Ja. Han sa det... Han har ikke vært inne her i dag. Hm? Han har ikke vært her i dag. Døde du? Vet ikke. Helvete. Ja, jeg må legge på. Ja, ha det. Vi ser her. Er det du som får her? Nå kommer jeg. Han går videre på neste film. Er du våken? Er du... Vann ut. Hvor lenge har du vært her? Det er så klassisk spørsmål her.